det fem ting du ikke visste du kunne gjøre med femserien din, eller andre typer bender? Jeg valgte selvfølgelig beste vær jeg kunne finne, regner jo som bare det. Men, det er kanskje et tips som de fleste vet om da, det med nøkkelen. Når du holder inne åpningsknappen, så tar den av ned alle vinduene, og det samme når du låser, så tar den opp igjen. Hvis du holder den enda litt til, så går også sidespeilet inn. Hvis du har elektriske sidespeil. Dette har da alle turingen til benene. Du åpner opp herfra, så slipper du åpne hele driten. Så kan du bare lett hente eller sette ned varer. Og da bare smukker ned. Og når du inne I bilen, så har du da den knappen her på nøkkelen. Og den kan du faktisk kode. Så det du gjør da, du går på dører og nøkler. Og så har du den der. Nå den på baklukke og dører. Du kan ha eskortelys, bakrute, vanlig bakluke, og nå jeg da på begge deler. Der for det meste på 5-serier, men da har du et lite nøkkelhull der. Og det jo veldig praktisk. Du gjør på nøkkelen, holder du inn I knappen på baksida, så åpner du da opp selve nøkkelen. Så hvis batteriet tom for strøm på nøkkelen, så kan du åpne døra med denne. Men du kan også låse. Låse den der. Sånn. Nå kommer ingen seg inn. Nå funker ikke den knappen. Så hvis du vil, hvis du så fancy og får noen til å parkere bilen din, og du vil ha gjemme noe inni her, så kan du låse den først. Og bare for eksempel gi dem den, uten nøkkelen inni. En annen litt gimmicky ting at det der faktisk en styreplate. Det touch sensitive. Så hvis du ikke gidder å scrolle rundt på disse tallene, og jeg skal da til Drammen, tar vi en D, A, ja, dere skjønner tegningen. Så skriver du faktisk på den. Dette kun I facelift-utgaven da, I 2014, da får du med den, kan du skrive masse. Meget pent. Og så en annen ting, sidespeilet. Hvis du har elektriske sidespeil, og den I høyre posisjon, så når du tar den I revers da, så skjer det ingenting. Men hvis du tar den I venstre, så tar vi den I revers. Det var litt vanskelig å se da, men den gikk ned, så kan du se perfekt på parkeringsstripa. Hvor du skal parkere, hvis du synes det irriterende, tar den bare I høyre igjen. Og så heiser den seg opp. Perfekt. Det var noen kjappe ting du kanskje ikke visste eller visste. Men I hvert fall takk for at du så på, og så ses vi I neste video.